Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är odd, det är lager i hjärtat mitt. Odd Fantv, Alexander. Nytt dårlig hjemmeresultat, nytt dårlig resultat. Nå er det sånn at hvis Stabæk vinner resten, så er Odd i trøbbel. Det er ikke Odd som har alltid sine egne hender lenger. Hva tenker du? Nei, altså det er jo, selv om man nå, hvis man ser litt bak resultatet, så gjorde Odd en brukbar kamp. Så det er klart at det her er jo ikke, det er ikke det resultatet vi ønsket oss, på ingen måte. Nå gir vi jo Stabæk hånda, så som de skal til en tøff, de skal ha bortekamp på Tromsø i morgen, så blir ikke det noe lett for de uansett, men det er klart at det er, vi burde distansert oss i dag, det hadde vi jo mange muligheter til også. Det er jo ikke så vits å snakke så veldig mye mer om det, altså Odd er i sportslig krise, de er totalt formløse, men litt i forhold til straffesituasjonen da, som er på en måte helt uavhengig av om Odd er i form eller ikke. Det er et billig straffespark, et tvilsomt straffespark som da på en måte sender Odd enda lenger ned i hjørnet. Det føles urettferdig det også når ting går så mye imot. Ja, nei, jeg skjønner ikke hvordan det greier å blåse straffe der, jeg. Altså, fotball er jo kroppskontakt. Altså, du må tåle litt grann det. Før du går i bakken, og så han er vel så vidt borte igjen, og ikke på noen lovlig måte som jeg kan se i hvert fall. Ja, det er vel på en måte en slags kollisjon, altså han gir på en måte, i og med at det er, begge faller, så gir ja, Steffen uten at det er med vilje dommeren muligheten til å peke på 11 meters merke, og så gjør han det, men det er ikke nødvendigvis riktig for det. Nei, jeg synes jo du sier det ganske greit her. Altså, han gjør jo, Vålerenga-spilleren gjør jo alt han kan ut av den situasjonen der. Men han går fem på dommeren, og det synes jeg er dårlig av en så rutinert dommer som det vi har i dag. Altså. Han burde kunne bedre enn det der. Det runga vi hater Fagemo fra Adrane-seksjonen her. Hva tenker du om det? Jeg må jo tåle å få litt tilbake etter at den, når den går ut og åpner kjeften selv, da. Så det må være innenfor. Altså, han kan ikke vente å være så brei av noe negativ og ikke få noe i retur. Selvfølgelig ikke. Og han var jo litt bøs og påstått en minibuss med klanmedlemmer skulle utradere Odderane. Det var langt fra sannheten i dag, for i dag var det virkelig trøkk i Odderane, og det var, skal vi si, supporterkampen her, så var det i hvert fall ikke noe soleklar bue. Nei, altså det hadde vi jo i hvert fall fortjent poengdeling, synes jeg altså. Når vi er på vårt beste, så er det veldig bra trøkk i vårt. Da er det mange som bidrar med sitt og sørger for at det er bra med liv, og så er vi jo, faller vi litt tilbake når resultatet ikke går helt vår vei. Så det kan vi nok ta tak i, men utover det så er det nok fordelen en kamp som vi kan være ganske, ganske godt fornøyd med. Mye deilig pyro i begge fans-seksjonene her. Ja, jeg liker all pyro som holder seg på tribunen, ja. Nei, men det er jo på en måte noe med å lage rammer rundt kampen også, og det er sånn som jeg opplever, og har ikke vært i dialog med kommunen som jeg, men det her er ting som kanskje vi har noe å gå på i Skien. Ikke bare, du kan ikke skylde på Odd eller skylde på Odderane, men byen kunne gå sammen og tillate for eksempel litt mer pyro og effekter som gjør at ramma rundt kampen kan være en opplevelse i seg selv, for det er ikke alle som kommer hit som er like interessert i fotball nødvendigvis, men opplevelsen. Ja, det er klart, altså, en av våre oppgaver er å gjøre oss selv så attraktive, altså lage atmosfæra så god at det i seg selv trekker folk, og folk har lyst til å være med på det. Det ser man jo for eksempel i Oslo og Lillestrøm også, at det er folk som drar på kamp fordi de har lyst til å være med på den stemningen som er der. Så for kommunens del, altså, det ble jo innført en forskrift før årets sesong. Nå ser det kanskje ut at det blir noen endringer der, det skal jeg ikke forskuttere. Men det er vel muligheter for at man kan behandle pyro på samme måte som andre steder i landet. Også her i Skien fra neste år, det håper jeg i hvert fall.
For det en særordning her som forbyr pyro? Ja, det jo sånn da at det innenfor et gitt område så det totalforbud mot all form for fyrverkeri, veldig enkelt sagt da. Og det vel hjemlet i bygningsvern. I utgangspunktet så har da Falken blitt inkludert i etterkant av andre enn fagmyndighetene. Og det som jeg forstår det, så ser det ut at det kan endre seg. Og det tror jeg positivt. Mm. Du har en oppfordring der til politikerne. Neste år så skal Alexander Lovli drasse inn masse pyro på Skagerrak Arena. Fyre opp stemningen, fyre opp hele opplegget her, så det blir enda mer trøkk, og laget får bedre drive og støtte, for det trenger de nå. Det mye som ikke stemmer sikkert også mentalt. Mm. Så kan jeg også si at med tanke på det med pyro, altså hvis man går tilbake til det som mulig i resten av landet, så har man mulighet til å gjøre det på en sikrere måte. Ikke sant? Altså hvis pyro ulovlig, så blir det fortsatt fyrt, men da har vi ikke full kontroll på det. Og da har vi et problem. Som for eksempel i dag? Det handlet jo noe fra Enga-fansen inn på banen nesten vel, som begynte å brenne. Ja, altså det jo, kan si, det aller meste som skjedde i dag var på en trygg og god måte. Men det ene blusset jo et eksempel på ting som vi ikke ønsker. Mm. Ja. Og da var jo Odderane med å bua, så det her jo... Vi ønsker bluss, men ikke galskap. Det det som greia her. Vi ønsker kontrollert galskap. Det jo det vi gjør. Og vi vil ha muligheten til å ha en kontroll på det, på en lovlig måte. For da kan vi gjøre det sikkert, og da kan vi gjøre det gøy, og da kan vi bidra til at vi får en bedre ramme rundt kampene her på Falkum. Yep, det var dagens julegaveønske fra meg og Alexander. Takk skal du ha. Vi får satse på et lite sjokk i Stavanger neste gang. Og at vi ikke trenger å komme hit mot Stabæk og være dritredde for at kvalikplassen blir vår. Ja, nei, vi har et par motstanderlag som vi får heie litt på i morgen, og så er det ikke umulig å vinne i Stavanger. Absolutt ikke. Takk skal du ha, Alexander. Takk. Ja, det er bra.